Sjekk den lekre Volvo Van Hol-bussen fra 1983 i ultrakule farger, 60-70-talls retro, tjenestegjort som turistbuss i Oslo for cruiseturister. American Express på siden. Men denne her har du og Arnfinn brukt fast under jazzfestivalen i Molde. Her er det mange kjendiser som har kjørt den bussen her. Ja, det er det faktisk. Ja. Her har det vært masse kjendiser, blant annet Leonard Cohen. Tuller du? Han hentet jeg på flyplassen, kom i privatfly i 2009. Leonard Cohen? Leonard Cohen. Han har kjørt den her? Det er denne bussen. Og den har du pusset opp? Den har jeg pusset opp selv, ja. Lakka og teipa opp i de fargerne. Interiøret er jo helt strøket. Ja, ja, ja. Det er originalt? Ja, det er originalt. Og bussen har gått langt? Han har gått over 1 million kilometer. Så vidt det, litt over 1 million. Med samme motor og girkasse? Samme motor og gir. Det har vært byttet kløtsj inn etter jeg fikk den eneste. Volvo. Jeg sier ikke mer. Men motoren er litt sliten, det må jeg bare innrømme. Ja, når det har gått 1 million, så har han lov til å være litt sliten. Men han startet lett og går fint og alt, ja. Men han pustet litt dum utluftingen. Ja. Han er nok litt rom i sessen, han bruker jo litt olje da. Ja. Men komforten og driftssikkerheten, fremdeles du hadde tørt å sette deg denne og kjørt til København? Det har ikke vært noe problem. Fantastisk. Nå er vi på den plassen i Norge hvor rutebiltrafikken hadde sin start helt tilbake i 1908. Den aller første bilen er totalrestaurert oppe på museum. Men vi har et herlig gammelt synodium her også, en Scania Vabis 75 snutebil. Ja. Dette var en blanding av persontransport og varetransport for det. Ja, det var det. Han hadde tok med betalende passasjerer. Den, Men hvis passasjeren var av Magda på 83, ja. Som hadde jobbet i fjøs og mjølka hele sitt liv fra hun var 7 år gammel, hadde du noe? Ja, jeg lurte på å ta det, og det er jo mulig. Da. Kanskje de hadde meg i ølkasse, så de snudde på hauet. Et eller annet måtte ha vært, for det er for høyt. Ja, ja, ja. Og bak her var det da varer og post? Ja, der var det varer og post. Så. Utrolig vakker. Var bilene vakrere før? Ja, han kan jo begynne å lure. Det var jo... Du har kjørt det aller, aller meste, Arnfinn, men du har blitt værende ved det du liker aller best av inntrykket av, det er å kjøre turistbuss. Og nå, selv om du er 70 år, kjører som deles, men plukker bare ut de beste turene på sommerstid med din fantastisk flotte, moderne Volvo Van Hol. Ja. Du blir ved din lest. Ja. Og kjøre på sommerstid turister fra hele verden som skal få oppleve noen av Norges vakreste naturperler, ja. Midt i distriktet hvor vi bor nå med Atlanter, Havsveier og alt mulig. Ja, ja. Hva er det som er så trivelig med å kjøre turistbuss? Nei, det er... For det første så går det jo lasse ut og inn selv. Stort sett. Ja. Du slipper å lempe, som vi gjorde før i tida på langtransporten. Ja. Nei, og så er det jo hyggelig å treffe mye hyggelige folk og takknemlige folk. Og så det hender til om vi får drinks, vet du. Er det fremdeles sånn at hvis du som turistbussjåfør stopper på et spisested og har med deg 50 passasjerer, da får du gratis mat? Ja. Ja. Det må dere som server aldri slutte med. Da kommer du til å miste en hel. Hei. Ja, det er sant. Ja, det er helt sant. Det er lurt. Ja. Denne mannen vet å ta vare på både historien og på kjøretøyene. Han har altså en legendarisk Volvo 940 1998-modell, siste som ble produsert. Blå, med grått skinninteriør. Alt utstyr du kunne få den gangen. Denne han og fru har kjørt over 400 000 kilometer med. 455. Alle bygdas 18-åringer sikrer på den, for dem vil de ha som ungdomsbil, dem vil de blodsenke og sette på de. Det er det som skjer, vet du. Ja, ja, ja. Ja, ja. Du må selge til en mann som er over 70. Ja, jeg må det. Ja. Og i tillegg en Merse 250. Den aller fineste med to runde stående lykter. Ja. Som er fra 60-tallet, men når kjøpte du den? Jeg kjøpte den i 79. Kjøpte den i Oslo. Tenk jeg har hatt den siden med skilt på hele tiden. Jeg er så glad for at det finnes sånne som deg, Arnfinn, som vet å ta vare på den kjøretøyhistorien vår, ja. Både på nyttetransport, på busser, på lastebiler og på personbiler. Ja. For dette er jo rullende motorhistorie, dette er rullende museumsobjekter. Ja, det er klart. Det er jo det. Ja. Ja. Bli bedre kjent med Arnfinn Rønning i podcasten Liv på veien. Der forteller han sin historie til deg og meg.